løfte brystet opp og bak, og så prøve å stabilisere her. Sånn at det vi jobber med nå er brystryggen. Opp og bak, og så prøve å ikke lene hele kroppen bak. Det var i hvert fall bra i fremoverbøy, Olav. 1-0, Olav. Hallo. Jeg fikk skryt. En gang til. Vi strammer setet. Får beinet i forlengelse av skuldra. Og så skyver dere fra med venstre og vrir. Sånn at vi får en fin rotasjon. Bra. To, Erik. Juhu. Der, ja. Og løfte godt opp. Ja, ja. Du trenger ikke å le. Du må frem med hoften dine. Men nå tar du armen til Olav. Hvem var best på pilates? Husfred. Begge to. Diplomatisk! Takk skal du ha. Begge to. Begge to. Ja, hva tenkte du om det her, Olav? Helt ærlig? Ja. Jeg irriterer det tungt. Du er litt svett, faktisk. Ja, ja. Vi gir jo alt. Ja.